Hei, jeg heter Helga. Jeg forteller og har vært det i 20 år. Jeg heter Jonas, og jeg musiker, har vært det i 14 år. Og så har jeg også jobbet som trosopplærer. I høst det reformasjonsjubileum i Europa. Vi har fått lage en forestilling til den festen. Det store temaet for feiringen nåde. Og fortellingen om Jakob. Jakob betyr jo å lure og narre. En historie som ikke helt går opp. Han fant en stein på stedet. La den under hodet. La seg på marka. Og sovna. Den natta fikk Jakob en drøm. Hopp, vi ses. Yes, ha det. Ha det.